Historien om Norges moderne velferdssamfunn henger uløselig sammen med utviklingen av norsk olje- og gassnæring. Det er en historie om innovasjon, utvikling, teknologi og mennesker. Om å gjøre det umulige mulig. I over 50 år har næringen sørget for enorme inntekter for fellesskapet. Den har skapt ringvirkninger som trygger arbeidsplasser i store og små bedrifter, og i hver krik og krok av landet vårt. Med næringens unike kompetanse utvikler vi nå helt nye verdikjeder gjennom karbonfangst og lagring, hydrogen, havvind og på sikt også mineralene på havbunnen. Vi jobber ikke bare for å føre landet vårt videre, men også for å gi resten av verden energien og teknologien de trenger på en sikker og klimavennlig måte. For i en verden som hele tiden forandrer seg, må vi utvikle oss med den. I dag utvinner vi ressursene mer effektivt og med lavere utslipp enn noen gang. Men vi har fortsatt en vei å gå. Frem til 2050 jobber vi mot nullutslipp av klimagasser i vår produksjon. For oppgaven vår er å forvalte ressursene på norsk sokkel til det aller beste for fellesskapet. For alle oss i dag, og for kommende generasjoner. Nå, og i fremtiden.